holdt på med ålskreft. Ja, på. Ja, vel. En liten. Det er ofte sånn nært land. Torsk! Nei. Men det her er fjorden er full av det. Nei. Få han ut igjen og få han vært stor. Herregud, er han i det, eller er han i myra? Han er i myra. Ja, få han i myra. Ja, det er litt på kanten, der liker det. Ja. Litt større. Torsk igjen! Dere? Det var litt større. Ja, litt større. Det er en veldig fin torsk. Ja, men... Altså, han er så snudrivende kvitt. Ja, jeg ser det. Han er fin sånn på utseendet. Tar du bilder ut av det der ønglet? Ja, han tar jo video. Jeg er jo journalist. Ikke! Jo, du er journalist. Det er ikke sant. I Norge går det an å være journalist. Ja. Det var i Oslo. Ja. Fy faen, ja. Fisk igjen. Kanskje det samme. Andre sorten. Foreldrene, de er døde. Åh. Ja, de er hjemløse. Når det er sånn her i fjorden, da orker ikke jeg fisk. Nei, hvor i verden. Men det er så... Det er